Da var jeg på oppgave 2. Den er nesten lik oppgave 1. Det er bare at vi har lagt på 20K som ligger i parallell med 90K her. Det man må tenke da, det er at når strømmen går fra 12 volt gjennom bort hit og kommer bort til A, så vil strømmen gå letteste vei, helst. Så mesteparten av strømmen vil gå gjennom 20K. Så vil litt av strømmen gå gjennom 90K. Det går an å regne ut hva de to motstandene blir når de står i parallell. Ved å bruke en formel. Da kan man gå på internett. Finne en annen side som Det fins masse sider om dette her. Jeg fant en side her som viser formelen. Her kan man ta så mange motstander man ønsker i parallell. Ved å bruke den formelen der. Jeg skal vise dere hvordan dere bruker kalkulatoren for å regne det ut. Man tar Vi har jo 90K og 20K, ikke sant? Og så ønsker vi å finne ut hva det blir equal. Da har man 1 delt på 20, som er lik 0,05, pluss 1 delt på 90. Trykk er lik. Og da får vi 0,061 ohm. Du ser at equal står der under ett-tallet, så vi må ta det inverse, som det heter. Vi må bare snu det rundt. Og det finnes en funksjon på det på kalkulatoren, men den syns ikke før man drar den ut. Ups. Og så endrer den seg på et eller annet tidspunkt. Der kommer den. Der. Men hvis du drar ut vinnerlys, så kommer den der 1 over x. Trykker jeg på den, så får jeg det inverse, altså det motsatte av den der. Og det er det samme som skjer når man har 1 over. Det er sånn. Dunk. 16,36. Så da vet vi da at de to i parallell er 16,36. Det står her også. For å finne totalstrømmen i kretsen, så må man legge på den 10K-en der. Og man får altså 26,36K. Og da kan man regne ut strømmen, for da vet man spenningen. At spenningen over totalmotstanden av alle de her, det er jo 0 og 12 volt. Så nå som vi har slått sammen alle de tre der til én motstand, så kan vi bruke Ohms lov for å finne strømmen. Fordi strømmen er lik U delt på R. Spenningen er 12 volt. Og vi vet at den samla totale motstanden er 26,36 K. Og da finner vi at strømmen i kretsen er 0,455 milliampere. Man må ikke gjøre den tabben og så tro det at man vet spenningen i punkt A. Fordi det er mange som tar 12 delt på, ikke sant, finner strømmen, så tar de 12 delt på 10, og så Ja, men spenningen over den motstanden her er ikke 12 volt. Man vet ikke hvor stor den motstanden er. Nei, spenningen over R3 er. Så derfor så er vi nødt til å finne strømmen i kretsen først. Sånn som vi har gjort nå. Ved å slå sammen alle motstandene. For den eneste spenningen vi vet her, det er fra at det er 12 der, og at det er 0 der. Så man kan ikke regne ut strømmen i noen av disse motstandene her før man vet totalmotstand og finner totalstrømmen først. Ok. Den totale strømmen er også den strømmen som må gå gjennom R3. Så vi vet at nå som vi vet strømmen, så vet vi også at den strømmen må gå gjennom R3. Og da kan vi finne spenningen over R3. Hvis vi nå tar og så simulerer dette i protese og så ser litt på den. Jeg trykker play her. Og vi ser at strømmen er sånn vi hadde regna ut. 0,45 milliampere. Og noe av strømmen går videre gjennom 90K-en der, altså en veldig liten strøm. Og noe av strømmen går gjennom 20K-en. Det var resten. Så de to strømmene til sammen her, de er jo den der. Og det er akkurat det grepet der man må Det trikset der man må bruke for å liksom forstå logikken i dette her. For at nå har vi funnet I stad så fant vi den samla totalstrømmen hvis dette hadde vært bare én motstand på 26K. Nå går vi tilbake til originalkretsen og bruker samme strøm. Og da kan vi finne altså spenningen i punkt A. Og det er jo rett og slett I gang R, ikke sant?
Og tar jeg nå i gang her på kalkulatoren. 0,000455 ganger, som er strømmen, ganger 10.000, som er motstand. Så får vi at spenningen er 4,55 volt over den motstanden her. Og det betyr ikke at spenningen her er 4,55 volt. Det betyr at spenningsfallet over den her motstand er 4,55 volt. Hva er spenningen på det beinet der? Jo, det er 12 volt. Spenningen på det beinet der blir jo da 4,55 volt lavere enn 12 volt. Så da er det bare å ta 12 minus 4,55. Og man får 7,45. Vi setter på en spenningsmåling her, så kan vi sjekke det. Voltage. Sånn. Hva sa vi? 7,55, var det det? Nei, 7,45. 7,45, ja. Så det stemmer. Da har vi regnet det ut, og vi har nå, vi kan også simulere det. Dere kan også ta de her tallene her, og så legge de sammen, og dere vil se da at dere får, ender opp med det 0,00455-tallet. Hvordan finner strømmen i R2 da? Jo, sånn som jeg skrev i oppgaven her, noe som jeg bruker da spenningen over R2, den her 90K'en, og deler på 90K. Men det som er viktig når man skal finne strømmen i R4, det er at man bruker strømmen i R4 og motstandsverdien til R4. Og spenningen over R4, det er jo spenningen i A, som var 7,45 volt. Motstandsverdien er 90K. Da blir strømmen i R4 0,083 milliampere. Og samme opplegg for R5, for de sitter jo parallell. Da er det samme spenning, delt på 20K. Er det disse strømmene vi får i Proteus da? 0,08 og 0,3? Ja, 0,08 og 0,03 milliampere. Ja, det er sånne eksponensielle tall kan vi ta opp på en annen video. Ok, det var oppgave 2.